Her har vi det jeg synes er to veldig like oppgaver. Jeg vil si at hvis du får til å løse en av dem her, så skal du også få til å løse den andre, så det er jo kanskje litt mer billig poeng. Gitt trekanten ovenfor, vis at sinus u i andre pluss cosinus u i andre er lik 1. Og sinus til u, det vil jo være motstående katet delt på hypotenus. Det er jo definisjonen av sinus til u i en rettvinklet trekant. Motstående katet, det er 4. Hypotenus, det er 5. Og sinus til u opphøyd i andre, det blir alt det her opphøyd i andre, som blir alt det her opphøyd i andre, som da blir 16 25-deler. Bare distribuere eksponenten både på teller og nevner, så vi får 4 i andre delt på 5 i andre. Så kan vi gjøre tilsvarende for cosinus u. Cosinus u, det er det samme som hosliggende katet delt på hypotenus. Hosliggende katet, det er jo den her, det er 3. Hypotenusen er fremdeles 5. Og cosinus til u i andre, det blir det her i andre, som da blir det her i andre, som da blir 9 25-deler. Og så skal vi vise at sinus til u i andre pluss cosinus til u i andre er 1. Så sinus i andre til u pluss cosinus i andre til u. Det blir da 16 25-deler pluss 9 25-deler, som er cosinus i andre til u. De her har felles nevner, så vi får 16 pluss 9 25-deler, som er 25 25-deler, som er lik 1. Og det var det vi ønsket å vise. Vi kunne bare bla ned her. Og så gjør du egentlig akkurat det samme, ser det ut som, for din her. Sinus til v, det er jo motstående katet delt på hypotenus. I det tilfellet her så har vi motstående katet som er a. Hypotenusen er c. Cosinus til v, det er hosliggende katet delt på hypotenus. Hosliggende katet er b. Hypotenusen er fremdeles c. Så sinus i andre til v pluss cosinus i andre til v, det blir da lik a delt på c opp i andre. Så a delt på c, ja, det blir a i andre delt på c i andre, pluss cosinus til v i andre, det blir jo b i andre pluss c i andre. Så vi får a i andre pluss b i andre delt på c i andre. Og hvordan kan vi få det her til å bli 1, tror du? Jo, a i andre pluss b i andre, det er jo summen av kvadratene av hver enkelt katet. Og Pythagoras forteller oss at det er faktisk hypotenusen i andre. Med andre ord, c i andre delt på c i andre, som er lik 1. Så jeg tror det var bare to veldig like måter å gjøre det her på. Men det går med på å i hvert fall start å bevise at sinus til v i andre pluss cosinus til v i andre er lik 1. Det gjelder faktisk for en hvilken som helst vinkel v. Uansett om det er mellom 0 og 90 grader, eller om det er mer eller mindre, det gjelder faktisk uansett. Og jeg har faktisk en annen video der vi førte det beviset ved å benytte oss av enhetssirkelen, og det er jo et bevis som faktisk gjelder for alle vinkler. Så hvis du har spesiell interesse av det, så kan du jo lete opp den videoen. Den ligger vel i, den skal ligge i både 1T og R1-spillelista. Men for all del, det er bare å spørre hvis det er noe du lurer på.